Ikke mye sikkert her i livet, men én ting garantert. Vi skal alle dø. Og når det skjer, det begravelsesbyråene som skal legge oss trygt til hvile. Men hva får egentlig gravferdskonsulentene til å holde ut i arbeidet sitt? Vi var med en av dem på jobb. Jeg vet at alle lurer på masse. Det er ingen som vet hva jeg gjør. Ingen som vet hvordan dagene er, eller hva vi faktisk holder på med. Skruene la jeg pent oppi der. Kistelappen ligger der borte. Vi er hos Jølstad begravelsesbyrå på Grefsen. Arbeidsdagen har begynt for Katarina Aursand. Ja. Dette er den andre. Denne skal til Majorstutunet. Da kan vi putte den, vi har bare puttet den andre i. Du har puttet feil, kist i feil bil, du, rett og slett. Ja, men egentlig, ja, det har jeg gjort. Mm-hmm. Jeg er litt trøtt i dag. Ja, har du sovet dårlig, kanskje? Ja, sover litt dårlig i dag. Ja, så dumt. Ja. Du bare ler, du. Jeg er litt så trøtt om morgenen. Ja. Det er jo ikke spesielt gunstig at vi har feil person i feil kiste, for å si det sånn. Det prøver vi å unngå. Men siden kanskje jeg også er litt trett da, så prøver vi å kjøre liksom dette sånn. Ja. Litt sånn at man slipper å tenke for mye. Nå kan vi godt bare sette den inn sånn. Her sånn. Skiver du inn, så har vi alle kjøpene her. Turen går til Diakonhjemmet sykehus. Å lære opp nye ansatte hører med til jobben. Jeg opplever at det er veldig verdifullt da. At Jeg er helt sikker på at jeg er blitt mye flinkere til å leve dagen i dag. Fordi jeg jo blir daglig konfrontert med at døden er en del av livet. Og at man kan dø egentlig når som helst, og døden kan være ganske uforutsigbar. Så jeg tenker på det hver eneste dag, nesten. Når de døde skal stelles, må gravferdskonsulentene beskytte seg. De gule frakkene er ikke bare for hygienens skyld. Men det er også for meg en mental barriere, rett og slett. At nå tar jeg på meg noen klær, for nå skal jeg gjøre noe som jeg på en måte skal beskytte meg litt mot oppi hodet. Noe som kanskje er litt vanskelig, ikke sant? Noen ting er jo ikke, det er jo ikke alltid litt hyggelig. Det kan være folk som er veldig skadet eller medtatt av ulike årsaker, eller unge mennesker, ikke sant? Og da har jeg på en måte beskyttet meg litt nå. Jeg synes det er ganske fint å jobbe med døde mennesker. Jeg føler meg veldig privilegiert som kan gjøre dette. Det er ikke så mange som får lov til å se døde mennesker jevnlig. Og ha et forhold til dette med døden og bli konfrontert med døden. Jeg synes at folk burde få større sjansen til å se døde mennesker. Og gjøre dette som jeg gjør. Det er veldig, veldig få som velger å legge sin familie i kisten selv. Det er ikke noe ekkelt med en død kropp, eller det blir det etter hvert, jeg skal ikke legge skjul på det. Men i vårt moderne samfunn, hvor de fleste mennesker da blir stelt timer etter at de er døde, da kanskje en dag eller to, og det er fint. Det er litt vanskelig å vite hvordan folk sår på håret. Hvordan hårfrisyr, hva slags hårfrisyr de hadde. Han bare bruker fornuften. Hva tror du, Bjørn Arild? Det er fint, flott. Det er litt spesiell sleik, men... Ja. Og så er det de sier det, disse damene som vil ha litt sånn fluffy i håret. De vil ha litt fluffy? Ja, de vil det, ja. Jeg får gjøre litt sånn, da. Klokka nærmer seg 11. Snart skal dette rommet fylles med sørgende mennesker som skal ta siste farvel med en de var glad i. Katarina skulle ønske flere hadde et mer naturlig forhold til døden. Folk vil ikke snakke med meg om min jobb. De vil ikke høre hva jeg gjør. De vil ikke helt vite hva jeg holder på med. Så hvit. Hvit rundbundet. Er det den? Den er jo rosa. Hvit står det. Nei, hvit og rosa står det der. Unnskyld, jeg så det bare den, ja.
Takk for Fint. All kjærlighet og omsorg. Takk for all kjærlighet og omsorg. Kirkerommet er ferdig dekorert, og de etterlatte har inntatt benkeradene. Jeg tror de synes det er greit at jeg er der, men for meg så føles det som de sitter med sin sorg og sin familie og sine følelser og sine venner, og jeg er en utenforstående, har egentlig ikke noen der inne å gjøre. Men jeg tenker at alle ville fått et bedre liv, og alle ville fått et mer verdifullt liv, hvis de hadde klart å, eller hvis vi alle hadde klart å ha et liv som inkluderte døden i mye større grad.